Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Greit. Greit. Alarm. Das ist alles weggelaufen war. Ihren Beinbruch.
Nemico! Sichtlich eine verdammte Wunde. Wir trockneten sie ab, gaben ihnen Decken und Kaffee und sie erholten sich einfach. Als wir schon fast zu Hause waren, tauchten plötzlich zwei Jagdflugzeuge aus dem Nichts auf. Wir öffneten das Feuer und setzten uns in Brand. Nein, die sind ja nicht alle kleine. Das war mehr als ein Kratzer. Warum schicken die ihn direkt nach Hause? Träume von weichen Laken und einem Krankenhausbett. Wir können nicht alle Helden sein. Dafür gibt's nicht genügend Ort. So eine Wunde kann man nicht simulieren. Was? Ich will auch bald nach Hause. Ja. Er bewegt sich nicht! Ihr werdet bald tot sein! Nehmt alles, was ihr habt! Auf!
må være her i nærheten. Solveig? Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg. De er her. Skynd deg. Flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Nein, nicht hier aus! Ah. Ich bin an Ihnen dran! Ah.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra blod. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er dotter mi. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
sehen? Dann sieh mal nach. Haltet die Position! Wir putzen! Ihr könnt mich nicht verstecken!